Får du där ett stick nu då? Så. Daniel Eide Moltemyr jobbar som helsesøster då vid Ulsten helsestasjon. Grunnen til at jeg valgte helsesøster, det var fordi at jeg ønsket meg videreutdanning som gikk mer over på det forebyggende. Jeg har veldig mange gode, fine samtaler med ungdom. Og i de forskjellige aldrene, fra første klasse, altså første klasse, andre, tredje klasse, mye, altså mye kjekk, gode unger som er fine å ha samtaler med. Da. Det er vel rundt 10 mannlige helsesøstre i Norge, så det er ikke så mange. Men ellers, det å jobbe med damer, det har jeg gjort i hele mitt yrkesaktive liv. Det er ikke noe problem. det hadde vært kjekt at det var noen menn i. Det er jo alltid litt godt å ha blandinger der. Da. Mm. Når jeg presenterer meg som helsesøster, så får jeg litt reaksjoner. Ja. Og det tror jeg ligger mest i det at det er såpass uvant, og nettopp det at jeg er mann, og det titelen er helsesøster. Spesielt på barneskolen så sier de helsebror. Og det sier jeg, det er helt greit, det skal dere få lov å. Vi skal ikke lage det så komplisert. Der.